Spørsmål om spesielt det som står oppe her, som vi hadde på avslutningen sist. Det er jo kanskje det som er anses som vanskelig er sånt innføringskurs, det som behandles til slutt. Og vi har behandlet også da til slutt litt om hva som kunne, og hva slags beslutninger som kreves. Og da ser dere også at hvis dere ikke har innsikt i finansielle markeder, så sliter dere med hele finansieringsbeslutningen, som gjelder både på gjeldsgraden, hvordan du finansierer deg, og ikke minst dividendebeslutningen, eller utbyttebeslutningen. Så jeg vil sterkt anbefale at de som går inn i et lederskap, i et selskap, har den innsikten som finansielle markeder krever. Og det ser jeg også i dag, hvor viktig det vil bli fremover. Fordi at de tankene som vi nå legger frem, det er jo relativt nye ting. Men det er vel kanskje det som er mest, og kanskje det viktigste, i forhold til den læreren som dette faget inneholder i alle fall. Klart her er andre fag innenfor økonomi. Her er fag innenfor markedsføring, organisasjon, regnskap og så videre. Men dere legger sikkert merke til at det er litt fag som har litt annen vinkling enn investering og finansiering. I og med at investering og finansiering har en sånn fremtidsrettet vurdering. Altså, du må se fremover. Du har veldig lite å hente av å se bakover. Og når du ser fremover, så merker dere også kanskje at verden er usikker. Og når verden blir usikker, så er det usikkerhet i kontantstrømmen. Det er usikkerheter i hele prosessen som du gjennomfører i en slik bedrift, og du må nesten gå på jobb hver dag og si at verden er annerledes enn det var i går. Og så er det en ting som dere må merke dere at sjokk er vel det som vi vet kommer. Og du må være forberedt på å takle det. De som ikke er forberedt på å takle sjokk, altså sånne store hopp innenfor både produktmarkedet og også finansmarkedet. Jeg tror faktisk hoppa og sjokka er større innenfor produktmarkedet enn det er innenfor finansmarkedet, selv om oppmerksomheten som da finansmarkedet får er betydelig større enn produktmarkedet. Og det er helt sikkert på grunn av produktmarkedet avgrenset i størrelse. Det har begrensning i størrelse i forhold til finansmarkedet. Finansmarkedet er globalt. Det jeg likevel skal snakke om, det er vel kanskje det som jeg tror kommer til å stå i fokus i året fremover, og det er en knakk om hvordan vi skal gjennomføre investeringsanalyser. Hva med, er KPM god nok? Er